Friske farger. Hei! Tom! Tom! Hva gjør du? I dag har jeg endelig fri, Jumpy, så jeg driver og maler litt. Jeg visste ikke du kunne male. Vel, jeg er ikke så veldig god, men jeg synes det er gøy. Ja, det er dammen, sant? Forsiktig, Jumpy. Ja, det er dammen. Og er det grønne, klappende trær? Ja. Du store! Brann! Hva? Der borte på engen. Det ser ut til å være en stor brann òg. Tom, vi har en utrykning. Tom er i venneparken. Han har jo fri i dag. Vel, da må han dessverre ta seg fri en annen dag. Vi trenger ham. Kom igjen, dere! Og de gule flekkene? Det er påskeliljer. Høres ut som snorkus. Sirenen! Kanskje det brenner på rådhuset. Og alle er sperret inne. Og de står ved vinduene og roper hjelp, hjelp! Og røyken bølger rundt dem. Og flammene stiger høyere. Kom igjen, Tom. Nå har vi hastverk. Hopp inn. Dra, Snorkus, dra. Ikke vær redd. Hvem du nå er, hjelpen er på vei. Vent på meg! Vent til Mia og Morten får høre om dette! Rolig, Snorkus! Unnskyld! Vennebyen sykehus? Barney her, Tina. Vi har en stor brann på Vennegården. Det kan være skadede. Vi er på vei, Barney. Hallo? Høres ut som... Men hva i all verden? Noen har rablet maling på rådhuset. Tenk at vi har vandaler i Vennebyen. Store røde og blå malingsflekker. Det er uhørt. Noe må gjøres. Vi kan ikke ha folk som går gjennom byen og sprayer maling på veggene. Dette går ikke, Bobby. Graffiti i vår by. Så hva har du tenkt å gjøre med det? Ja, akkurat. Apa kan ta saken med en gang. Apa! Har du jobb til meg, Bobby? Apa! Det har... Noen har gjort hærverk på rådhuset. Sprayet maling over hele huset. Og jeg vil at... Og noe må bli gjort med saken. Ja, og så må... Så ikke bare stå der. Gå og finn ut hvem det var. Ok. Det er bra, Elfim. Kom, mot høyre. Var vi ikke fullt så alvorlig som Jumpy trodde? Om brannen var så stor som han så for seg, ville vi vært etter neste veke. Han blir litt revet med noen ganger, ikke sant? Noen ganger. Og den var svær! Det har aldri vært en like stor brann i hele Vennebyens historie. Og flammene slikket 100 meter opp i luften. Og røyken var svart og sotete og... Hva var det som brant, Jumpy? Det var en svær slags stor med flammer og allting og... Hei, Snorkus. Slukket dere brannen? Det gjorde vi, Morten. Ingenting å bekymre seg for. Bare en høystakk på Vennegården. Vel, snakkes! Fortsatt vått. Hei, apa! Sorry, Snorkus. Kan ikke prate. Jeg undersøker noe veldig viktig. Han slo til igjen! Og rett framfor nesen min. Ha! Kom igjen, Spark. Han kan ikke ha kommet langt. Jumpy, har du sett... Brannen? Ja, den var... Eller nei. Hva? Hva er det?
Så det var deg. Du er vandalen som har sprayet rådhuset med maling. Jeg? Maling? Jeg? Det var ikke meg. Så hvordan forklarer du de flekkene med maling og det sølet? Jeg kan ikke. Hmm. Jo, jeg kan forklare. Tom malte i parken. Jeg må ha fått noen slags farge på meg. Men jeg gjorde ikke det der. Veldig sannsynlig. Jeg har aldri sett Tom male. Det er sant. Helt sant. Og malersaken er nok fremdeles der. Han forlot dem da han dro av sted med Snorkus. Hmm. Virkelig? Men det var her! Et bilde og et staffeli og farger og sånn! Jeg tror du blir nødt til å bli med meg nå, Jumpy. Hva er det? Ha, du lurer ikke meg med gamle triks. Apa, hva gjør du med maleriet? Jeg tror han prøver å få det av. Og hvor er staffeli og malingen? Alt er vidt her, Tom. Vel, Jumpy. Det virker som om du snakker sant denne gangen. Men det løser ikke mysteriet med den usynlige vandalen. Men jeg akter å komme til bunns i det. Jeg tror dette er ditt, Tom. Jeg må begynne på nytt igjen. Ja, jeg begynner på nytt. Jeg skal få tak i ham. Så sant jeg heter Apanus Thanus von Rockefort Pytte den tredje. Hæ? Hva var det? Aha! Så fargene til Tom må ha blitt spredt rundt på torget. Og så kjørte folk over de. Så det var ingen vandal? Nei, bare mange uheldige uheld, skjønner du. Bra gjort, Apa. Du blir detektiv en dag. Og så til din neste jobb. Jeg er rede, Bobby. Gå bort til rådhuset og tørk bort malingen. Jeg? Hvorfor meg? Tonje tok med Timba på tur, og jeg skal ha lunsj. Da må det bli deg. Hei, Apa. Hva gjør du? Gnure malingen av veggen. Kan jeg hjelpe? Ja. Ja, så klart du kan. Jo fler, jo bedre. Godt, for jeg er den beste malingsavgnurerureren i verden. Tom, hva gjør du? Jeg maler, Elfie. Skaper. Mm. Men hva skal det forestille? Jeg maler parken. Men det er jo ikke det. Jo, det er det. Det første bildet var ikke så bra. Men da jeg så det etter at Apa hadde smurt malingen utover, ble det med et mer interessant. Og jeg forsto, jeg burde male det jeg føler heller enn det jeg ser. Vel, i alle fall snakker du sånn som en maler. SOS Båthus. Hei, se! Hei, Ambus! Hei, Ambus! Hei! Og hvor skal nå dere hen? Faktisk var vi på vei for å finne Ted. Meg? Husker du? Du skulle ta oss med på rekefiske. Ja, nå husker jeg. Men vi må vente til vinden blåser i rett retning. Se, når værhanen på rådhuset peker mot sør og det blåser en fin sørlig bris, da drar vi på rekefiske. Ulykke, kjør i retning. Sier du at vi må rykke ut, Ted? Følg med på værhanen. Det skal vi. Ha det. Den rører seg jo ikke engang. Hallo, hva er det dere to stirrer på? Vi prøver å finne ut hvilken vei vinden blåser, Jumpy. Det er easy peasy. Vinden virvler den spisse tingen frem og tilbake og frem og... Og når den lille dingsen peker denne veien, sør, og når den andre peker denne veien, så er det en
du sikker, Jumpy? Å ja! Jeg blander aldri sammen sånne veier med de andre veiene. Se! Dingsen peker den veien! Bra! Vi kan dra og fiske! Blir du med, Jumpy? Nei takk! Jeg liker ikke å bli våt på beina! Hei, Pottus! Har du sett hen? Nei, venter dere på han? Han skal ta oss med på rekefiske. Jaså? Det blåser ganske kraftig. Ikke det beste vær å fiske i. Kom igjen, Mia! Vent litt! Vi drar ikke noe sted i dette været. Men kan vi ikke bare dra og se etter Ted? Vær så snill, Pottus. Vi behøver ikke dra langt. Bare en liten kosetur langs kysten. All right. Vi drar og ser etter Ted. Men vi skal ikke, jeg gjentar ikke, på noen fisketur. Det stormer ute på sjøen, Elfie! Ja, stakkars deg som er der ute i ditt av været. SOS-flagget. Hun trenger hjelp. Snakkes! Snakkes! Hører du meg? Hører deg klart og tydelig, Ralf. Pottus er på havet. Hun har hevet SOS-flagget. Hun er i vanskeligheter, Snorkus. Ja. Og en ting til. Morten og Mia er ombord. Ja. Ser du de, Barney? Ser ut som en strever. Morten og Mia ser heller ikke ut til å ha det bra. Noen er i vanskeligheter, Tina. Båt skulle aldri ha dratt ut i dette ruskeværet. Det er Båtus med tvillingen ombord. Jeg bør vel ringe foreldrene deres. Be dem møte oss ved enden av kaia med en gang. Har dere fått kontakt, Barney? Nei, ikke ennå dessverre. Du bør komme bort hit, Barney. Det er et morsesignal fra Båtus. Hei, Barney. Det er Bobby. Båtus kan være i ferd med å synke. Tvillingen er ombord. Vi trenger Koptus for en redningsaksjon. Repeterer. Trenger Koptus. Overlatt det til meg, Barney. Ikke vær redd, Bobby. Jeg skal få Koptus i luften på 0,niks. Tid for en redningsaksjon, Spark. Alt jeg trenger er Koptus sin helikopternøkkel. Jeg finner den ikke, Spark. Dårlig nytt, Bobby! Jeg kan ikke tro det! Apa har mistet helikopternøkkelen igjen! Men uten Koptus må vi jo finne ut en ny plan. Men kan vi ikke taue Båtus inn til havnen? Hvordan får vi ut et tau til dem i så grov sjø? Vi kunne bruke gripekroken. Hvis vi snurret tauet rundt hjulet vi bruker til brannslangen, kunne vi klart å taue Båtus inn. Men en sånn stor krok vil synke i løpet av sekunder, Elfie. Men det må være en måte vi kan redde dem. Vi kan feste gripekroken til en av de plastiktønnene og flyte den ut til Båtus. Ja, la oss prøve. Radioen! Den virker igjen! Anroper Båtus! Båtus, kom inn! Følg nøye etter! Vi har en plan! Se etter en plastiktønne! Har vi flaks? Er den på vei? Rett mot dere! Se, Båtus! Tønnen! Prøv å få tag i den, Morten!
Otis, så gjør vi resten. Det er greit, Ted. Ted sa vi skulle feste kroken til Botus. Du må feste den i dekket. Botus har fått tak i tauet. Bra. Stram tauet så godt du klarer, Tom. Ted sa de skulle prøve å stabilisere deg med tauet, Botus. Ja vel. Planen virker visst, Mia. Det går ikke rundt i ring lenger. Bra! Det virker som om det verste er over for denne gang. På tide å dra hjem! Hold inn tauet, Snorkus! Vi kommer hjem! Tusen takk. Jeg ville aldri klart å komme hjem uten dere. Hei, se! Unnskyld. Jeg fant nøklene til slutt. Bedre sent enn aldri, apa. Hvorfor dro dere til sjøs når det blåste så kraftig? Vi skulle fiske reker. Dere kunne ha druknet. Unnskyld, mamma. Unnskyld, pappa. Unnskyld, alle sammen. Hør her. Bare slik at vi ikke misforstår hverandre igjen. Fortell meg nøyaktig hvilken retning værhanen pekte i da dere bestemte dere for å dra. Den pekte mot sør. Det var det Jumpy sa. Jumpy! Var det noen som ropte på meg? Jumpy, hvilken vei er sør på værhanen? Når den lille spisse dingsen peker... den veien. Når du sier den lille spisse dingsen, Jumpy, mener du fremme eller bak på hanen? Jeg vet ikke. Noen ganger er det den veien, noen ganger sidelengs og bortover. Har du noe å si? Ja. Unnskyld. Jeg ville jo bare hjelpe. Så om pilen peker den veien, det er sør. Om pilen peker andre vei, det er nord. Så... vi dro ut på sjøen når vinden blåste og kom fra nord. Og det er derfor Botus ble blåst rundt i ring hele tiden. Den veien, den andre veien, sideveien. Det er jo det vanskeligste stedet i hele verden. Vi vet det nå, Jumpy. Men det gjorde vi ikke før i dag. Hva? Farlig fjelltur. Hei, Paltus! Opp med frontlyktene! Trøbbel på vei! Brems, Apa! Brems! Vet du hva, Paltus? Jeg skal bruke fridagen min til å gå opp til høyeste fjellet i Vennebyen. Jeg hørte nettopp værmeldingen, Apa. Det er visst mildvær i vente i de nedre skråningene. Ikke vær så bekymret, Boltus. Jeg skal ikke bare litt opp i fjellsiden. Jeg skal til toppen av fjellet. Ha det! Hei, apa! Har du kommet for å leke med oss? Jeg skal opp der. Du skal vel ikke opp på fjellet med Spark, eller? Spark blir her, Mia. Beklager, Spark. Der jeg drar, kan ikke du bli med. Ups, glemte nesten det aller viktigste. Kan jo ikke dra uten matpakken min. Banansmørbrød, sjokolademuffins, fruktjus. Hei, Morten. Pass deg for apa. Han er på vei mot deg. Jordele, hi-ho! Et ekko? Wow! Jordele, hi-ho! Apa-kulio! Apa-kulio! Jordele, hi-ho! Da er vi to! Jordele, hi-ho! Bli med da, Morten! Så ser vi etter apa! Jordele, hi-ho! Jeg må komme meg vekk herfra, og det er fort! Wow!
klarer du deg om jeg går ned fra fjellet for å ringe Mia? Innkommende! Det er Morten! Det har skjedd en ulykke på Vennefjellet! Det har åpnet seg et hull i isen! Apa sitter fast, og det samme gjør Mia! Vi trenger hjelp øyeblikkelig! Jeg gjentar, øyeblikkelig! Jeg vil aldri klare å komme opp på Vennefjellet! Hjulene mine er ikke sjanse til å få feste på den glatte isen! Jeg vet det, Snorkus! Den eneste som kan takle et fjellredningsoppdrag som dette, er helikopteret Koptus. Enig. Vi henter helikopternøkkelen, og så redder vi Apa og Mia. Men problemet, Tom, er hvem som har nøkkelen. Ikke nå igjen, Apa. Hei, Apa. Den er morsom. Hva spiser pinnsvin til middag? Jeg vet ikke. Hva spiser pinnsvin til middag, Mia? Pinnebrød. Ta-da! Kan du noen vitser, Apa? Det er så kaldt! Du har matpakken din, Apa. Ta og spis noe. Du føler deg bedre etter et banansmørbrød. Hvor er du, Morten? Mia! Jeg har en beskjed til Apa. Barney lurer på hvor helikopternøkkelen er. Vent litt, Morten. Apa, hvor er helikopternøkkelen? Apa har nøkkelen i matboksen sin. Mia, vi må få tak i den med en gang, ellers kommer vi aldri til å få dere ned fra fjellet. Stopp! Hopp inn! Beklager, Barney. Jeg tror ikke jeg kommer stort lenger enn dette. Bra gjort å komme så langt, Snorkus. Endelig! Hør på meg, Mia. Vi kjører stigen til Snorkus så langt vi bare kan over sprekken. Men vil dere nå bort til Apa? Vi må i alle fall prøve. Det er vår eneste sjanse. Men kanskje det er lettere for Elfie å nå meg? Jeg er mye nærmere dere enn Apa. Men det er jo han som har nøkkelen, Mia. Jeg skal få ham til å kaste matboksen opp til meg. Vær veldig forsiktig, Mia. Hvis vi mister den nøkkelen, har vi skikkelig trøbbel. Apa, hiv matboksen din opp til meg. Men jeg er ikke ferdig med lunsjen min enda. Jeg må ha Koptus sin helikopternøkkel. Behold smørbrødene. Bare kast opp boksen, Apa. Ta imot! Har den! Jeg har nøkkelen, Barney. Flott levert, Mia. Nå kjører vi Elfie ut forbi revnen i isen. Ut med snabelen, Elfie. Strekk den så langt du bare klarer. Mia, bøy deg frem og gi matboksen til Elfie. Jeg er redd, Barney. Pust så dypt du kan, Mia. Finn balansen. Og strekk deg! Fantastisk, Mia! Godt gjort! Men nå må vi forlate dere. Vi må komme oss tilbake til Vennebyen og Koptus. Kom så fort du kan, Barney. Isen sprekker rundt oss på alle kanter. Apa, jeg håper de kommer fort. Jeg fryser så... Hei, Mia. Se, nå kommer jeg på en god vits. Hvordan vet du at det har vært en elefant i kjøleskapet? Jeg vet ikke, Apa. Elefanten lager alltid fotspor i leverposteien. Tok du den? Kom igjen, Koptus. Vær så snill. Thank you.
Koptus reddet Spark også. Det var skikkelig kult å fly høyt over fjellene. Dette handler ikke om noe kult, apa. Du og Mia kunne havnet i en alvorlig ulykke der oppe. Jeg kunne ikke vite at isen skulle smelte så fort, vel? Ikke vi heller. Vi hadde aldri dratt dit om vi visste hvor farlig det var. Men heldigvis, alle kom hjem igjen frisk og raske. Takket være Koptus. Neste gang du har en fridag, apa, kan du la nøklene bli igjen hjemme? Jeg lover å legge den på trygt sted. Hvis du noen gang skulle huske det, apa. Hahaha.